Ja, hallo, hallo. Velkommen til Vertex Show. Jeg skal vise noen nye funksjoner med å rotere rundt egendefinerte akser, som vi bare tegner opp en liten figur her for å, så vi kan rotere dem. Bare tegner opp et triangel her. Så går vi på rotater. Nå har jeg lagt inn en ny knapp her. Rotate around user-defined axis. Så jeg klikker på den, så får vi opp et eget vindu der vi kan stille inn forskjellige ting. Men nå kan vi også bruke denne rotate-funksjonen her, som vi har i hovedvinduet da. Der roterer vi rundt de faste aksene i. Så vi har jo bestandig tre akser, så X og Y og Z aksen. Så hvis man bare ønsker å rotere om det, så behøver man jo ikke å bruke den rotate around user defined axis. Da, vi kan godt rotere litt med de faste aksene da. For eksempel rotere rundt Y her nå. Eller rotere rundt X. Sånn. Eller rotere rundt Z. Sånn. Men hvis man nå ønsker å rotere rundt en akse her. Som en måte å gjøre det på. Det er jo at man kan rotere hele objektet, og sånn til at det kommer i en sånn situasjon at man kan bruke de faste aksene. Det er en måte å gjøre det på, men det kan jo i enkelte tilfeller være enklere å kunne sette en egendefinert akse og rotere rundt. Så da bruker man rotate around user defined axis. Og her har man to knapper her man kan bruke for å, så bare sånn hurtig tilgang for å select vertex eller face. For å sette aksen så må man select to vertex som blir den aksen da. Så hvis vi ønsker nå å rotere for eksempel rundt den aksen her, eller den kanten her. Bare klikker vi en gang der, holder ned i shift og klikker på den andre, og så set axis. Så vises den i gult da, bare for å markere at det er den aksen der man, den egendefinerte aksen der man roterer rundt. Så må man da også select det man skal rotere. Og vi klikker da på den F-knappen der også, eller man kan også bruke select med de her funksjonene, det går jo også. Men dette er bare sånn hurtig tilgang til en select-verktøy igjen da. Så hvis vi nå klikker go, så har vi en angle her, altså angle. Hvor mye vi vil rotere. Så vi kan for eksempel bruke 10 der, 10 grader, rotere med 10 grader rundt den kanten der. Nå ser vi at vi får at vi roterer rundt den kanten da. Kan vi rotere rundt den kanten her. Sette axisen her, da klikker vi. Roterer vi rundt den kanten. Vi kan også for eksempel vi kan dividere dette face eller triangle inn i 4, subdivide 4. Så kan vi jo prøve å rotere rundt disse her, kan brette de flippene opp imot hverandre. Select vertex, der, set axis, der. Select et face for å rotere, og go. Roterer vi det sånn.
Og så kan vi select for eksempel den kanten her. Set axis der. Og go. Ja, nå glemte jeg å select den da. Så, nå roterer vi rundt den. Vi kan ta den andre veien på å skrive minus 10 da. Så. Og ja, litt til, kanskje. Og vi kan... Man kan også bruke 3D-vinduet for å select vertex eller face. Det kan jo være lett der. For man kan jo fort gå i sur hvilket face man arbeider med. I 3D-vinduet så blir det lettere også select. Så vi kan huka for 3D-vinduet, og så vertex, og så bare klikke på eksempel hvis vi roterer rundt den aksen der. Sette axis der, og så select face. Den vil vi rotere da. Så kan vi brette den opp da, sånn. Ja, jeg kan ta den litt tilbake, kanskje. 5. Ja. Vi kan rotere den litt mer også. Sett vertex. Der. Sett axis. Press. Ja, sånn. Så på den måten kan man rotere ting. Det er jo spesielt nyttig når man driver og designer nye objekter. Det er jo det jeg bruker stille. Men vi kan også rotere et helt objekt, et helt objekt, for eksempel hvis man lager nå en kloss her, lager en offset på den, ja, select opp. Nå er det jo et objekt her, en bit av en blanke, kan man si. Hvis vi nå ønsker å rotere den rundt en kant der, så kan vi bare gå på rotate der, og så rundt en. Nei, nå kunne vi jo ha rotert rundt de faste aksene, men vi kan bytte med egendefinert aksis per vis. Kan vi bare, for eksempel, ønske å rotere rundt den aksen der, eller den kanten der, bare klikk på et punkt der, og hold ned i skift, klikk på det andre der, set axis, og så selekter vi bare alt der, select all face, og klikk opp, så har vi rotert den planken rundt den kanten der, sånn. Sånn. Det kan være veldig greit å kunne bruke en sånn person. Den personen bruker en sånn matriseregning når jeg prøver å regne ut det der. Det var ganske artig å se hvor fint det virker i praksis. Så kan vi rotere rundt for eksempel kanten her. Klikk igjen der. Der. Tekstis. Ja, og roterer vi rundt den. Sånn. Og hvis vi ønsker oss bare for eksempel 0,5, så går det også 0,5 grader. Sånn. Eller 1.
Ja. Man må bruke ikke komma, men punktum for å, når man sier 0,5. Må man bruke punktum 0,5, 0,5 eller 0,5. Så. Eller 0,1 eller 0,1. Ja. Ok. Nei, men det er en veldig artig funksjon å ha. Men man kan også, eller bare sånn i farten, sånn enkel måte man kan lage face også når man roterer. Sånn. Hvis for eksempel man tegner opp et, bare et, et triangel her, så så kan vi for eksempel lage face mens man roterer det også. Hvis vi nå setter aksen på velgen kant der jeg roterer rundt, setter axis der. Så kan jeg hukke opp i copy, og så må jeg lage et grupp ned. Bare klikke på den G der, knappen der, så bare klikker. Så blir jeg laget noe sånn, et enkelt face da, for men det bør være man roterer da. Så. Det er jo kanskje ikke så nyttig, men det kan være artig å ha den muligheten der. Så. Men jeg kan sikkert forbedre den måten der. Men, ok. Det var vel det jeg hadde å vise i Vertex Show på denne gang. Ok. Thank you for watching.